Molbekk, en historisk ferskvannsperle i Mosseskogen. Den ligger altså like ovenfor sundet, som er selve innseilingen mot kanalen fra nord. I 1875 ble tjernet demmet opp i syd og er opprinnelig ei myr. På vinteren ble det saget isblokker herfra, som ble fraktet ned til sjøen ved hjelp av isrenne. Og der ble de lastet opp i båt, for så å bli fraktet til England. På denne tiden var faktisk is mye bedre betalt enn sukker. Det går spennende stier rundt hele tjernet. Og de er ganske kupert, med innslag av lavtvoksende furu og lyng. Og er du heldig på riktig årstid, så kan du plukke både blåbær og tyttebær her omkring. Jeg står her og lytter til vårfuglene. Det er nydelig å høre på. Ja, hun glemmer seg helt bort. Og langs sundet på nedsiden av Molbekk så finner du den gamle togtraseen mellom Moss og Kambo. Den er jo gjort om nå til turvei, og herfra har man tilgang til sjølivet fra flere små og store badeplasser. Enkelte fuglearter trives svært godt i disse omgivelsene. Se bare på disse endene som Leo har lagt sin elsk på. I tillegg har jeg sett både mossekråka ja, og skarv, hønsehauk og hakkespett i området. Thank you.
måtte dette området bli godt tatt vare på for fremtiden.